Det er kanskje irriterende for noen at norsk skisport skal finne sine forbedringer utenlands fra, og ikke minst Sverige. Men Boklöv-stilen er jo da kommet for å bli, og her har vi alltid trengt hjelp. Men nå også fra Norge. Ja, ja, det skal de få. Og det er Boklöv-stil, den er universell. Det gjelder for alle idretteren, alle kjente idretter. Men de vil altså nå innføre Boklöv-stilen også innenfor andre områder. Bandy, svømming, det blir sprangridning, det blir bridge, curling, bowling, nattorientering, dagorientering, firer uten styrmann, firer med styrmann, bridge, sprangridning, curling, bowling og nattorientering. Ja. Og så har Jan Otto Johansen sagt seg interessert i å gå over nå permanent til Boklöv-stilen, den prominente Johansen. Hvilken disiplin han velger, det er ikke helt klart, men det blir trolig noe med åndelig kraft og faglig tilsnitt. Jo, men dette her er jo grener hvor man tradisjonelt ikke har drevet mye med ekstrembedømning. Ja, ikke før nå, smukken. Men du vet, vi kjenner jo Gunder-metoden fra kombinert, det er jo gjennomslag der. Nå kommer Rafferts universalmetode for Boklöv-bedømning av all idrett. Ja. Og drakten. Drakten har jeg laget selv, kan du få ta en titt på. Det er en Rafferts universaldress for Boklöv utøvende idrettsfolk. I for alle elementer, sommer som vinter, vann, ild, jord, luft, stein og sement, jord og greier. Og den er veldig god under vann, den er vannavstøtende, den er flammesikker, ja. Den gir god, skal vi si, kontrast bak. Ja, luftig. Og veldig luftig og lett, og den er, merker nesten litt at den har på kroppen. Disse lommene her. Ja, de er for oppbevaring av brev hjemmefra, eventuelt, politi, båthallundadelser, norsk barneblad, smurning og annet småtteri. Ja. Skal jeg få ta demonstrasjons opp? Ja. Da sier vi Boklöv, watch out, her kommer Rafferd, går foran. Bye! Yes. Woo! Woo! Ha, ha. Ha, ha. Oh. Da får vi se om det er redning for det norske hopplaget. Jeg nevner bare et stikkord. Albert Vill. Er det klart? Ja! I farta! Hallo! Det ble et akkurat rekord med et par ørsmå justeringer som sitter her!